Hva faen den høstkuken som kjører rundt med fem moped? Den er du, ja. Every time I walk down the street. Ja, hva faen? Hormoner? Erection. Å, fy faen, den var liten. Hva faen i helvete? Han er stor, jeg har sett den før. Jeg tar med Robert Pattinson bort til lære nå. Jeg vil komme flygende rundt her bort til lære. Han vil komme her kjempestor og kjempehard. Ikke kom på meg. Å, den skal være en nattskuffa mi. Han har flyvet bort. Nå kommer han bort. Pass dere, pass dere. Vis meg det du viste meg i går. Ich bin geil. Oh. A direction. Oh. Herregud. Oh, herregud. Hva det som skjer? Hva det som skjer? Det ruller og ruller og ruller og ruller og ruller. Åh, shit. Jeg skytter pellesraketten min på han. Ikke kom på meg. Det eksploderer. Erection! Kom her, flyg ned her. Penis.